You're about to see a subtitled film clip that's missing a subtitle. And the subtitle will be filled in by you. Moren, det er så kjedelig at jeg stoppet, og så bare creampiget hun inn i øret. Ok, det der er definitivt kukos på tube. Oi! Yeah. Okay. Det er sikkert, det er fordi at det har vært, det var... Here's what you wrote. What? Tre stykker på din siste plass. Det var kult om du kunne lage dine egne av disse. Ja. Det hadde vært å åpne Pandoras eske, for å si det sånn. Oi, sånn. Hylle som en gris, faktisk. Hylle, det er sånn vanlig, så er det... What? Knut med mikken, ja, det er I approve. Det er ukonstruktivet. I approve of... Ok, det er sumokatt i hvert fall. Ja, nei. Jo da. Crappy, hvem er du her? Jeg er sumokatt, elsker hentai. Det er dårlig gjort å mobbe homofil. Fuck. Det var ikke ledelsen lenger. Han. Ja, greit. Eller at du små du kan beskrive meg på Instagram. Åh, nei. Wow, merkelig spesifikt. Ja, det var det. Det her er liksom en av de spillene du ikke bryr deg om du vinner eller ikke. Det er bare morsomt uansett. Jeg bryr meg om jeg vinner. And here's what you came up with. Vagene. Kuken. I can imagine my opponent's virginal layer one. At least you have it. Rufel mouth. Get ready for our grand finale. The lightning round. Jeg føler ikke gjør det takk. Mungis. Litt folk litt. Åh, jeg er sånn! Wow. Ja, selvfølgelig. Hei, du skrev snus med... Hei! La sotra på den løsne løren. The fuck? Det var morsomt de første 400 gangene. Kukbuk. Ta til kuken, eller at jeg skulle gå med. Faen. Faen, ubrukelig konon, hva? Would you like to see my Willy? Jeg har dyslexi. We will have a titanic success with Brexit. Scott, grattis. Ja, men jeg kan, okay. vi kan fortsatt verse. Ser dere rett? Sumokart på 5. plass. Oi, det var rundt, hva skjedde? Nei, kast meg! Hva? Stig! Ja, ja. Kudder du med meg? Å, nei! Det var rundt. Oi, ja, ja! Fantastisk. Får vi aldri vite hvem som vann oss? Helvete! Det er ikke du, Norge, Jørgen. Hva blir du dårlig? Ja, vi bra. Jeg har stått stikker. Jeg vant.